Stian, jeg lurte på, Hogne, ville du bare kjapt introdusere dette møtet, holdt jeg på å si, til oss? Ja, det kan jeg gjøre. Nei, vi har jo hatt en bestilling i forhold til det å gjøre en... Vi har gjort Vestlandshandelsscenariene, og vi har jo nå bestilt denne her scenariene for Nordhordland og Alver. Så startet arbeidet i gang. Det er laget et mandat, og det er jo i tett samarbeid med Nordhordland næringslag. Og vi på en måte har tatt med også alle kommunene som da er en del av det definisjonen Nordhordland, inkludert Osterøy og Vaksdal, er jo med i dette. Og så håper vi jo at dette er et godt kunnskapsgrunnlag, både i forhold til plan- og strategiarbeid vi skal gjøre fremover, og i forhold til prioritering av beslutning av prosjekter fremover. Tidsplanen er jo at vi skal levere noe i slutten av januar, begynnelsen av februar. Sånn at det som er i dag, det er en sånn underveispresentasjon som viser hvor så langt som vi kommer nå. Og det er jo EY som har arbeidet og skal ta presentasjonen. De du snakker med nå, Vegard, det er da næringsutvalget, altså utvalg for næringsutvikling og drift, som da følger dette arbeidet tett og blir jo et viktig arbeid, viktig kunnskap inn i den politikken, så næringspolitikken som vi skal jobbe med videre. Veldig bra. Så vær så god, Vegard. Ja. Takk skal du ha. Hei alle sammen. Da, Vegard Kjursten heter jeg, og prosjektleder eller ansvarlig for den scenarioanalysen som vi skal gå gjennom nå. Så har jeg med Johannes, som Johannes Hystad, som er en del av teamet i dag. Så vi har vel satt av cirka et kvarter, og så kanskje det blir rundt om det, og så er det bare å komme med spørsmål underveis. Det er ingen feil i det. Så vi har lagt opp bare sånn fire punkt gjennomgangen i dag, altså bakgrunnen og formål. Nå gikk Hogne greit gjennom det, så vi skal ikke bruke så mye tid på det, men jeg synes det er viktig å få forankret hva som er bakgrunnen for dette, og hva vi ønsker å få til. Og så, siden vi har kommet egentlig godt i gang, så vil jeg gjerne dele med dere litt i dag foreløpige funn og hypoteser som vi har sett på. Og ikke minst også et sentralt element som vi skal se på her er jo scenarioene for videre utvikling, både på næringssiden, på arbeidsplasssiden, men også omstillingssiden innenfor da olje- og gassindustrien. Og så litt sånn plan frem til ferdigstillelse om en liten måneds tid. Så hvis vi ser på bakgrunnen og formål, så er jo det at selve hele covid-19 og oljeprisfallet som var i 2020, det har jo preget Vestland i stor grad. Disse Vestland-scenariene som jeg ledet i arbeidet i høst 2020, De viste et utfordrende bilde og et stort potensielt utfallsrom for hele Vestland fylke da, i både verdiskapning og sysselsetting i en 10-15 års horisont. Men også at de første 1-3 årene vil per utfordrende, forskjellige utfordringer per næring. Så det som er nå er det at det var et ønske fra Nordhordland om å få utarbeidet et faktabasert kunnskapsgrunnlag som bygger videre på den databasen vi har laget til for Vestlandsscenariene, men som er i mye større grad er konkretisert mot næringslivet i regionen. Og dette er jo, formålet er jo egentlig at vi skal prøve å få levert noe til dere med hjelp av dere til å være sånn at det er mulig å ha et grunnlag for å sikre både i kommunale og regionale plan- og strategiprosesser, og så ikke minst også prøve å gi noe til bedriftene. Så hvordan skal de prioritere videre? Så hovedaktivitetene som vi har i prosjektet i den midterste kolonnen, det er at vi først nå, det har vi gjort, altså utarbeidet en regional oversikt over disse 8 kommunene som er med i skopet. Og så skal vi utarbeide scenarioene og scenariomodellene for hvordan næringer, kommuner og ikke minst ha fokus på sysselsetting kan se ut videre. Så skal vi se på hvilke muligheter som finnes totalt sett for regionen, og ikke minst hva barrierer det er. For det er ofte en sånn, hva skal jeg si, en litt glemt sak når man
når man skriver rapporter om muligheter, at man ikke ser på barrierene. Så disse vil ha like stor fokus for oss. Og så vil vi selvfølgelig oppsummere og presentere anbefalinger i henhold til den tidslinjen og ferdigstillelse i slutten av januar, tidlig i februar. Disse her scenariene som vi jobber etter, det er at man har en faktabasert nå-situasjon. Det vil si at vi jobber helt sånn bottom-up til dette. Vi har laget en database basert på alle selskaper, alle regnskap for hele Vestland. Og da har vi det også for alle kommunene som er i Nordhordland og selskapene som er registrert der. Pluss selvfølgelig justert for sånn hovedkontorproblematikk og så videre. Så vi vil jobbe tett sammen med analyseavdelingen i Vestland fylkeskommune, også i Alvar blant annet. Så disse tre scenariene som vi skal utvikle, det er egentlig hva er den foretrukne fremtiden for denne regionen. Og vi vet at det kommer til å bli utfordrende å lage, fordi regionen er på en måte ikke helt homogen når vi snakker om disse 8 kommunene også. Men vi skal prøve å få inn hva er den foretrukne utviklingen, hvilke prosjekter, nye næringer, innovasjoner og så videre, som type Greenspot Mongstad og hva som skjer i Skipavika, hva som skjer i Gullen og så videre. Hva er det som ligger på den grønne linjen som man må få til? Så har vi den gule som er da den fremskrevete. Her har vi et samarbeid med det som er Oxford Economics, som bruker SSB-data og så videre til å lage da mer eller mindre prognoser for forventet utvikling i regionen videre. Og det er det vi bruker her basert på, som er på en fakta, som mest mulig fakta som mulig. Så har vi den røde, det er der vi ikke ønsker å ende. Det er der hvis ikke vi klarer å utvikle og omstille næringene sånn som de er i dag, og de truslene som ligger foran oss. Så ender vi opp i en slags uønsket fremtid, det vi har kalt Valley of Death. Da setter vi i gang veldig mye ting, kanskje, men vi klarer ikke å etablere noen nye næringer, noen særlig grad av nye arbeidsplasser. Så dette er liksom kort fortalt 3 hovedscenarioer som vi kommer til å anvende i kunnskapsgrunnlaget. Så skal jeg ta litt videre på det som er funn og hypoteser basert på det som vi allerede har samlet inn og analysert. Og det er jo at denne regionen nå, Nordhordland, den består jo av 8 svært ulike kommuner. Her ser vi bare helt enkelt innbyggertallene fra 2020, og så har vi sysselsettingsgraden som vi har hentet inn. Og det, sysselsettingsgraden er sikkert noe dere er vant til å se på, men det er jo beregnet som andelen sysselsatte i gruppen 15-74 år som er bosatt i den enkelte kommune. Hvis vi ser videre, så hver eneste kommune kommer til å bli analysert. Og det som dere ser her oppe til høyre, det er jo at i Alvar kommune så har vi en verdiskapning som er kjent, altså olje og gass er veldig stor, bygg og anlegg og eiendom er stor. Det som er litt annerledes fra den analysen som vi kommer til å gi i forhold til de tidligere analysene, sånn som smart spesialisering i Alvær, om det har vært kunnskapsgrunnlag levert av fylkeskommunen til Nordhordland og så videre, er at vi har en ny næringsdefinisjon. Sånn at vi har mapper alle disse SSB-NASE-kodene inn i det som vi mener er de virkelige, hva skal jeg hette, verdikjedene der folk kjenner seg igjen i at de jobber. Sånn at tidligere har det vært sånn at Nordhordland har veldig og Alvær har veldig sånn tung industritilknytning, og det stemmer jo selvfølgelig. Men det er jo stort sett de selskapene egentlig leverandører til olje og gass. Så da kaller vi det olje og gass, og så mapper vi dette. Og det andre biten er at bygg og anlegg inkluderer jo da all eiendomsutvikling i tillegg. Så vi har 15 næringer som vi kommer til å analysere i detalj per kommune. Og sånn som det ser ut for Alvær nå i de tallene som vi har, så er verdiskapningen i næringene oppe til høyre. Men så har vi kommunens andel av verdiskapningen i Nordhordland totalt sett nede til høyre. Så det vil si at innenfor olje og gass, så er over 80% basert på det vi har nå,
så er over 80% av den verdiskapningen, den skjer i Alver, målt mot totalen i Nordhordland. Og så vil vi også knytte dette opp mot, mot utviklingen totalt sett for hvordan det ser ut i Vestland. Så hver eneste av disse 8 kommunene får sin egen analyse og egen næringsindeling og så videre med forventet verdiskapning historisk og ikke minst andel. Og vi kommer til å ta inn flere faktorer når vi skal presentere til slutt. Driftsinntekter, egenkapital og så videre. Men dette gir et ganske stort, ganske bra bilde for hva som er de dominerende bransjene og egentlig utgangspunktet for å utvikle scenariene gitt den tiden vi er inne i. Så hvis vi ser da, vi har nå hentet ned i databasen vår en historisk utvikling fra 2016 til og med 2019 for alle selskapene i Nordhordland. Og da mener vi det er disse 8 kommunene. Det vi har sett her på er en historisk utvikling i driftsinntekter innenfor de næringene som vi har, den næringsdelingen som vi har. Og så har vi en historisk utvikling i verdiskapning. Og det som utmerker seg her er jo at driftsinntekter er jo ganske volatilt, ikke sant? Men det som utmerker seg her, hvis vi ser på den utviklingen som har vært, det er jo at det er en voldsom jevn kurve innenfor bygg, anlegg og eiendom siden 2016. Den er steget i driftsinntektsmessig, så den har steget over 50%. 2016 er utgangspunktet. Ser vi da på verdiskapningen, så ser vi at den svarte, altså som er olje og gass, den har gått voldsomt ned egentlig fra 2016 til 2019. Dette skyldes egentlig flere faktorer, og kanskje ikke helt sånn gjenkjennbart direkte, men dette skyldes at vi har noen store aktører representert i Nordhordland som regnskapsmessig har tatt en del nedskrivninger og sånt, som påvirker da verdiskapningen igjen. Så den andre som har mest volatilitet i regnskapene sånn sett, det er jo innenfor fornybar energi, altså den grønne, som har en nedgang i 2017, en voldsom oppgang i 2018 og en nedgang igjen i 2019. De andre næringene har mer eller mindre flate, fine kurver. Så dette er sånn som vi har hentet rett ut fra den databasen og de dataene som vi har kartlagt. Så her måtte vi prøve å forstå litt mer hva som ligger i den svarte, altså i olje og gass, hva som ligger i den utviklingen egentlig her. Og så jeg kommer tilbake til det. Hvis du ser på faste summer, da så ser verden litt annerledes ut. Altså da er det verdiskapning og driftsinntekter målt da i faste, altså i milliarder kroner. Og der ser vi at de totale driftsinntektene i regionen på venstre side her, de har jo økt med 23,4% fra 2016 til 2019. Så jevnt over så er det en vekst i Nordhordland, de næringene. Og den aggregerte veksten year on year, eller årlig, er også nedadgående. Ser vi på verdiskapningen i næringene, så er den mer variabel. Og verdiskapningen i regionen er høyest i 2017, og synker de påfølgende årene. Dette har veldig med direkte impact fra olje- og gassnæringen, som der den totale verdiskapningen i regionen drives i stor grad av aktiviteten rundt Fensfjordbassenget. Og ser man bort fra olje- og gassnæringen, så har verdiskapningen i regionen økt hvert år siden 2016. Så i 2019 så ble det i forhold til de tallene som vi har hentet ned, så var bygg, anlegg og eiendom for første gang den største næringen målt etter verdiskapning, fulgt av olje og gass og tjenesteyting. Så dette for å forstå den der verdiskapningsutviklingen og innenfor oljen, så gikk vi litt ned i dybden. For det, en del av dette scenarioet, det går på en omstilling fra leverandørindustri til i oljenæringen til noe annet. Og hva skal det være? Men først måtte vi forstå litt i dybden. Hva er dette her for noe? For vi forbinder jo ofte Mongstad-området med et raffineri, pluss
en oljeservice-sektor. Og det samme hvis vi hadde sett over fjorden. Men olje- og gassnæringen som helhet, den har hatt negativ utvikling. Men hvis vi ekskluderer Equinor Refining, altså raffineriet selvfølgelig, så ser vi at næringen har hatt en positiv vekst, både med tanke på driftsinntekter og verdiskapning i samme periode. Og det var litt overraskende for oss, men dette har vi egentlig isolerte tall fra raffineriet, som vi må ta et litt mer dypdykk i for å forstå nå. Men det som var egentlig overraskende var faktisk at oljeleverandørindustrien har hatt en positiv utvikling siden 2016. Og dette har med å gjøre at både inn i 2020 og i årene videre, så har dette med å gjøre liksom på profilen på leverandørindustrien som er i Nordhordland innenfor dette segmentet. Dette er i stor grad driftsorientert og ikke så avhengig av oljepris og investeringsprognoser, som for eksempel hvis vi hadde reist ned til Sunnhordland og sett på det. Fordi de er mer på prosjektsiden og byggesiden, og er hardere truffet sånn sett av Nordhordland av de tidene som har vært også i 2020. Dette er noe av det som vi bygger opp på analysesiden. Så har vi prøvd å forstå litt sånn dette her med omstilling innen olje- og gassindustrien. Altså, hva forventer selskapene av utvikling videre? Og hva er det vi skal drive med hvis vi får mindre aktivitet? I både industrien, også, som leverer ofte, og så innenfor olje og gass. Da. Så hvis vi ser på det, så har vi gjennomført en spørreundersøkelse nå før jul. Vi fikk inn bra respons. Jeg tror det var selskaper fra representert i 6 av de 8 kommunene som ble forespurt. Vi har spurt etter for eksempel forventet utvikling i etterspørsel de neste 3 årene. Vi har sett på forventet utvikling i antall ansatte de neste 3 årene. Og så har vi forventet utvikling i de neste 3 årene for de ulike selskapstypene som vi har sett på. Og det, hvis vi tar liksom hovedfunnet, så er det at 25%, altså en fjerdedel av oljeservice- og industribedrift i Nordhordland, forventer at de må omstille seg til nye markeder de neste 3 årene for å overleve. Og nå skal det sies at selve responsen her, det ble jo sendt ut 33 eller 35 selskaper, alt fra de store til de litt mindre. Og vi fikk vel inn, jeg tror det var 20 svar foreløpig i hvert fall. Så dette må alt tas som en foreløpig undersøkelse. Men det som er også interessant i dette bildet, tenker jeg for vi, det er jo at hvis vi ser på den grafen til høyre side, så har vi da noen selskaper som er driftsbaserte, som i stor grad lever av aktiviteten som er omtrent tonn over kai. Der ser man da et større svarprosent, ser mulighetene for økt etterspørsel, enn det gjør med de som er prosjektbaserte, eller de som er mer kombinasjonsselskap, som er verken eller. Så dette har kanskje noe med den profilen som har vært mye, at det er masse flere selskaper som er driftsbaserte enn prosjektbaserte innenfor næringen. Men det også gir en indikasjon på at der investeringsprognosene og covid-19 har fått et stor påvirkning, så går forventning om økt etterspørsel ned. Så dette synes vi gir en ganske grei informasjon, faktisk. Så var neste spørsmål, det var hva skal vi gjøre da? Og det synes jeg også det var litt interessant å se. Fordi 85% av de selskapene som har svart, de oppgir at de har konkrete planer om å rette seg inn mot andre bransjer eller markeder en dag. Det er jo ikke så veldig overraskende i seg selv. Men det som er overraskende er jo hva skal vi gå inn i? Og hva tidshorisont ser man som mest sannsynlig at man skal gå inn i noe annet enn det man er i dag? Så i et perspektiv på 2-3 år, så oppgir over halvparten av selskapene at offshore vind er et prioritert satsingsområde. Og der vet jo vi, de planene som er
borte i med Hywind Tampen, ikke sant? Som er kanskje har bidratt til at flere vil inn og posisjonere seg mot offshore vind. Men det var også overraskende sånn sett for oss at maritim sektor er noe som selskapene ønsker å omstille seg til, og fiskeri og havbruk. Så det som er innenfor en 5-10 års horisont, så ser jo selskapene størst markedsmuligheter innen fiskeri og havbruk. Og da er jo det igjen egentlig litt interessant at hvis vi ser på fjordforholdene i Fensfjorden og andre fjorder som man kunne etablert et økt volum av oppdrett, så er jo dette rødsone. Så hva er det da man skal gjøre innenfor fiskeri og havbruk? Er det landbasert oppdrett? Nå vet vi at det finnes minimum to planer, en på ene siden av Fensfjorden og en på andre siden av Fensfjorden, å etablere landbasert oppdrett. Men er det det som er tanken og så videre? Så dette må vi grave litt mer i. Eller forventer vi en økt volumproduksjon, altså en økt mulighet, en inngang, i å levere på en måte utstyr og tjenester til havbruksnæringen totalt sett for Norge som et attraktivt marked? Det er det vi må prøve å finne litt ut av nå. Det siste tingen som kanskje var litt overraskende for oss når vi stilte disse spørsmålene, REF også at man ser på dette Greenspot Mongstad-prosjektet blant annet, det var jo også at det er få av selskapene som ser på dette med hydrogen og batterier, karbonfangst og lagring, som aktuelle og faktiske nye markedsmuligheter. Så her har vi litt sånn gap mellom kanskje visjonen på omstilling på Mongstad og i bassenget, kontra det som selskapene selv tror de skal oppleve å få bra markedsmuligheter i. Så dette er jo her vi er nå. Vi har jo gjort på en måte prosjektet halvveis ferdig med tanke på aktiviteter. Det vi begynner nå på mandag med, det er jo også å sjekke og ha samtaler. Vi skal prate med nærmere 30 stykker. Gjennomføre intervjuer med de, og det er intervjuer i hver næring, altså alt fra om det er hotellbransjen, og om det er varehandel og senterforeningene, og om det er industrien, og om det er olje og marin. Vi skal gjennomføre en undersøkelse og en ringvirkningsundersøkelse knyttet til forventet utvikling av oljeservice. Så hva vil for eksempel 10% aktivitetsnedgang innenfor oljeservice medføre for andre næringer i Nordhordland? Og så skal vi gjennom intervjuer og andre studier kartlegge egentlig hva er de faktiske utviklingsmulighetene som finnes. Altså hva er det som er nå de neste 5 årene realiserbart, som da skal være på den grønne linjen av muligheter for Nordhordland? Så hva er planlagt, og hva er da barrierene? Og vi kjenner jo til en av barrierene, selvsagt med kraft, men hva er de andre barrierene? Hva er det det kommunale apparatet må være bedre på? Hvordan skal vi legge opp en næringspolitikk som støtter en tenkt utvikling? Og så ikke minst ønsker vi å utvikle da realistiske scenarier for næringene som er representert i regionen videre. Så vi har masse arbeid igjen ut januar, men vi er kommet godt på vei og har gjort masse på den nå-situasjonen og frem til i dag. Så vi gleder oss veldig til arbeidet, og så håper vi at vi kan få prate litt med noen av dere også, og også nærmere med da, i kommunale apparatet i de forskjellige 8 kommunene som er med i skopet. Det var det jeg hadde. Bare kort, Hogne, det var det jeg hadde, eller møteleder, det var det som jeg hadde kort tatt med i dag. Jeg vet ikke om det var noen spørsmål, så må dere gjerne stille det hvis det er noe vi ønsker at, dere ønsker at vi skal undersøke eller kartlegge eller gå nærmere i dybden på, så må dere bare si ifra.
Jeg så for det Øyvind hadde oppe hånden, så... Takk for det. Det var en veldig god introduksjon og presentasjon. Så nå har vi noen spørsmål som har tegnet seg her. Ja, flott. Da var det Øyvind Bratsdag først. Vær så god. Ja, det var jo interessant det her å se på den her analysen og de tallene dere har funnet ut og sånn. Et spørsmål som slår meg her, du var inne på at ganske mange aktører gikk til fisk og maritim næring som det første de kanskje de grep til. Og kanskje veldig få tenkte at batteri, karbon, hydrogen kunne være en mulighet. Tenker du det at kunnskapen om mulighetsrommet utover det nære og det kjente er marginal og for liten? Er det en slutning man kan dra? Det er en hypotese vi har som vi ønsker å få bekreftet, Øyvind. Altså det er, jeg tror det er en naturlig måte å tenke på når du er i serviceleddet. Det er hvor du kan bruke dine produkter og tjenester, og da er du beslektet på en måte litt sånn i den smart spesialiseringstankegangen. Hvor er det mest naturlig at noen andre vil ha bruk for det jeg lager? Man kunne jo gjerne tenke seg det at hvis de har de som er opptatt av drift, du har vel en todeling, drift og prosjekteringskapasiteter, at kanskje det kunne være driftsorienterte inn mot helt andre næringer, eller prosjektorientert inn mot helt andre næringer som de på en måte ikke har hatt noen befatning med, men som kanskje de ville vært gode på uten å helt være klar over det selv. Ja, ja. Jeg tror det er en veldig fin kommentar som jeg håper vi får underbygget litt med alle de intervjuene vi skal ha, Øyvind. Det er i hvert fall det vi ønsker å gå litt dypdykk inn i nå. Men nå har vi liksom kategorisert alle de selskapene som vi skal snakke med, altså er de drift, er de prosjekt, er det, og så videre. Og så håper vi å få underbygget som at det er hypoteser som vi gjerne kan ta med tilbake igjen inn i rapporten, som i forhold til hva skal vi gjøre. Veldig bra, takk. Da er det Mabel Johansen, vær så god. Ja, takk. Takk for en veldig bra oversikt over det arbeidet dere gjør nå. Det som jeg sitter bare og tenker litt på, det er jo det at denne her oljevirksomheten, det har jo hatt en vanvittig lønnsomhet. Altså, de har jo vært så enormt betalingsdyktige for oppdrag og sånt hos bedrifter. Sånn at det er jo ikke andre næringer som kommer i nærheten av det en gang. Hvordan omtaler dere, har dere det som tema i rapporten, eller er det bare en sånn underliggende? Ja, det er et veldig godt spørsmål som er utrolig vanskelig å svare på, men sånn generelt så er det vel det er jo laget SINTEF og andre har jo laget veldig mange analyser av oljenæringens på en måte lønnsomhet og ikke minst betalingsvilje og hvor mye ringvirkninger man lager ut av en så bra næring da, hvis jeg skal si det sånn. Det som vi vet er vel at som hvis du tar totalt antall inntekter for olje og gass, altså med da eksport og hvor mye kommuner får fordelt tilbake igjen og så videre, så er det sånn at den mest, altså oljebransjen har vel omtrent en, hvordan er det, 1-18, altså oljebransjen, en ansatt i oljebransjen omtrent 18 millioner i ringvirkninger. Den nest mest lønnsomme næringen i Norge, det er marin sektor som har en ratio på 1-3, tror jeg. Så det er voldsomme forskjeller vi snakker om, men der er det sånn at vi tror jo ikke at olje og gass dør ut i det hele tatt her. Vi bare tror at aktivitetsnivået vil gå nedover og nedover, så vi må på en måte etter hvert erstatte det med noe. Men vi tror kanskje også at det største fallet vil være ikke i det året vi er i nå, og ikke neste år, men at vi begynner å se konturen av det i 2023-2024. Så det er en... Så tror vi også kanskje at utviklingen blir skjevfordelt.
Altså at de som har oppdrag for Equinor på plattformer og det som er driftsorientert, det vil fortsette å gå greit. Mens kanskje de som er prosjektorientert og leverer store systemer eller utstyr og sånt til nybygg, der vil kanskje være en tyngre hverdag fremover. Så vi skal prøve å belyse det, og med den ringvirkningsanalysen som vi har lyst til å gjøre, så er den vanskelig metodisk. Altså uansett hvilken metode man bruker, om man går top-down, da, sånn som noen gjør, så, eller da nedenfra opp som vi gjør, så vil du aldri få det helt riktige svaret. Fordi du handler jo ofte utenfor en region også. Men vi ønsker å avdekke på en måte hvor avhengig er vi av egentlig den hypotesen som du hadde, Mabel. Altså det, hvordan går det med disse hotellene og restaurantene og de som er der på grunn av at vi har annen aktivitet, rett og slett, hvis den går nedover, og hva planer er de? Så det er komplekst dette, men vi ønsker veldig å på en måte kunne klare å levere noe som er forståelig og så, som stemmer godt med de intervjuene og de folkene vi har truffet også. Jeg så det var en til hånd, så... Ja, det er flere. Jeg noterer meg i talerlisten her etter hvert så hendene kom opp. Jeg har et spørsmål selv. Ja. Det er jo veldig interessant å se, og jeg deler veldig mye av de vurderingene som du trekker opp her nå på slutten, og dette med ringvirkninger er jo en vesentlig del av det selv sagt, fordi at dette får sånne konsekvenser både direkte og indirekte. Hvordan tenker dere at denne analysen blir anvendbar for bedrifter som på en måte er litt mer perifere i forhold til kanskje disse kjerneindustriene som er nevnt? Du var litt inne på det i forhold til hotell og sånne ting, men vi har jo veldig mange andre typer virksomheter, også rundt omkring, kanskje ganske mange små, som skal basere seg på denne kunnskapen sammen, selvsagt med andre ting. Kan du si litt om hvordan dere tenker anvendbarheten? Ja, altså det som er naturlig å gjøre, tenker vi, er jo at i første omgang så har vi kartlagt selvfølgelig alle selskapene. Dette tror jeg er kunnskap som man sitter med fra før også, men nå har vi gjort det med fra databasen, så har vi kartlagt alle selskapene i forhold til størrelse på selskap, altså i forhold til ansatte, driftsinntekter, verdiskapning, og så plassert de inn i en sånn normal 1-5, 5-10, 10-20, 20-50, 50-100, tror jeg, 100-500 og 500-1000. Jeg tror vi ikke har noen over 1000. Vi har det der jordbruksgreiene som har over 1300 ansatte, men det har vi, det er sånn datateknisk. Men det som vi håpte å kunne poengtere, det er jo egentlig hva er forventede vekstområder også i Nordhordland. Ikke bare rent sånn beslektet, men hva er det som er potensielle vekstområder? Og hvis du sier at for eksempel en potensiell vekst er borte på Vergelandbasen, altså på andre siden av Fensfjordbassenget, hva er det området der, og hvem er det da som kan levere inn der, ikke sant? Det er sånn jeg tenker, litt sånn at du bygger og anlegger eiendom, kan kanskje få mye å gjøre nå, for jeg tror nesten ikke det er en region i Norge, kanskje det er Nordhordland og Øygarden, tror jeg, som er de regionene i Vestland der vi kanskje forventer størst investeringer de neste 5-10 årene i ny industri. Det store spørsmålet er jo når det skjer. Og får vi det til? Klarer kommunen å være gode tilretteleggere? Sant? Klarer vi å tiltrekke oss de riktige partnerne? Og jeg tror en test liksom for Vestlandet nå, det er sånn, klarer vi å få denne batterifabrikken til Panasonic og Equinor og Hydro nå? Klarer vi det, eller klarer vi det ikke? Sånn? Det har noe med tiltrekkingsgrad, eller telemarkforskning ville kanskje kalt det attraktivitet. Hogne, vær så god. Yes. Nei, jeg tenker det er så viktig med, for dette er jo en scenarioanalyse, sant? Sånn at vi skal på en måte også se på hva grep er det vi som kommune kan gjøre, og hva vi ikke kan gjøre, faktisk. For det at en del av dette er jo på en måte rammevilkår som vi ikke har styring på, så det er jo også en viktig å få kunnskap om. Sant? For en kan godt si at en ønsker en utvikling, men så har en egentlig ingen
mulighet til å påvirke det. Så det håper vi at vi får fram her, sånn på en måte, hva er kommunen eller regionen sitt handlingsrom til å sikre seg den utviklingen som en ønsker. Ja. Så det håper vi også at vi får ut av den analysen. Og så er det jo foreløpig, sånn som vi ser det, så dette tyngdepunktet rundt Fensfjorden, det tror jeg vi skal ha litt som blikk på. Mm. Ikke bare Mongstad, men altså hele Fensfjordbassenget, yes, og den totalitetskompetansen som ligger der. Og det tidligere har jo vært snakket om en Fensfjordstrategi på tvers av kommunen, sånn at regionen samlet sett bygger opp noe der. Så det er kanskje noe en bør diskutere i en sånn strategidiskusjon, plandiskusjon senere, på en måte hvordan kommunene samarbeider om det tyngdepunktet der. For det er ganske unikt, og som definitivt skaper ringvirkninger. Men vi må bare finne ut hvordan vi gjør det. Absolutt. Jeg tror vi kan vel røpe at det kanskje blir en anbefaling, ja. Ja. Jeg så det var, en hånd til oppe nå? Ja, det er to til på talerlista nå. Beklager, det går litt sent å klikke på knappene og treffe og sånt der. Men jeg bare minner om at det er fint hvis vi muter oss når vi ikke har ordet, så får vi ikke med oss all mulig bakgrunnslyd. Tove er neste, og så Øyvind. Ja, Tove Hagnes fra Stab Samfunnsutvikling. Takk for veldig god foreløpig presentasjon. Jeg ble veldig overrasket over at det var så få som ville satse på CCU og batteri så langt. Og jeg tenker på denne her taksonomien til EU, altså den skaleringen da, av grønnhetsgrad. Der er jo ikke alt klarlagt enda, for eksempel maritim sektor. Kan det ha litt å si for at folk sitter og venter på gjerne noe der? Ja, det er et utrolig interessant spørsmål, for jeg også er jo veldig usikker på kompetansen på dette med EUs nye Green Deal og taksonomien rundt omkring. Altså det, vi som konsulenter, vi har jo mer enn nok med å lese oss opp og forstå den konsekvensen for næringslivet i dag. Det eneste jeg vet er at det blir dramatisk. Og det er at du selv, du kan si at hvis du eier en bygning på ene eller andre siden av Fensfjordbassenget i dag, som er assosiert bare med oljeproduksjon, så er du ikke innenfor taksonomien. Det er såpass harde krav som kommer. Så får vi se hvordan det faktisk påvirker, ikke sant? Men det er en voldsom utvikling, og det kommer til å gjelde alle næringer. Det kommer til å gjelde like mye på vannkraftsiden. At man ikke ser det som bærekraftig å bygge ut nye vannkraftverk, man skal heller optimalisere de man har. Så for å sikre enda mer kraftproduksjon, så må man kanskje tenke annerledes igjen. Og hvordan skal man da, hvis man ikke vil ha vindkraft på land, da må man kanskje ha det i havet og så videre. Så det er masse sånn, ja, det er masse sånn strategiske vinkler som man må ta inn der. Men taksonomien kommer til å endre kravene til mange selskap som er representert i Nordhordland. Så det var litt overraskende for meg også at... Men jeg tror også at det har litt med å si at det er jo ikke noe en batteriproduksjon eller karbonfangst, lagring og utnyttelse. Det er jo ikke noe du bare begynner med neste år. Så det jeg tror det kanskje har litt med å gjøre det der med nærhet kontra hvor tid skjer det og hvem kommer. Det er jo også kanskje interessant å tenke på akkurat dette rundt kunnskap og kompetanse på det, om det er et av de strategiske feltene vi som kommune også må spille en rolle og fasilitere. Mm. Da var det Øyvind Bartsøk, vær så god. Ja, bare helt sånn kjapt til dette arbeidet som nå blir gjort. Det er jo en dynamikk, og det er jo på en måte et resultat av både nasjonal næringspolitikk og internasjonale trender og en del sånne her føringer fra helt andre hold som ikke vi har kontroll på. Hvor mulig er det å oppdatere denne her analysen her med jevne mellomrom? Fordi at vi bygger jo på en virkelighetsoppfattelse utifra det vi har gjort nå. Mm. Og så kommer det gjerne regulatoriske grep eller store ting, distrupsjoner eller andre ting som påvirker enkeltnæringer og kanskje flere næringer samtidig. Så det å ha dette her verktøyet her som nå vi oppdaterer kanskje annet hvert år eller noe sånt, er det noe dere tenker på, eller?
Ja, altså vi kommer jo til å ha det, men vi er også veldig transparent i leveransen til dere som er oppdragsgiver. Så datasettene blir jo gitt fra, altså de blir gitt fra oss, sånn at kommunen kan også, eller hva skal jeg si, regionen kan også jobbe videre med det faktisk selv. Og som et alternativ så kan selvfølgelig også vi oppdatere i henhold til når. Det er jo mye sånn en gang i året dette som liksom nye regnskapstall og faktisk utvikling. Tove og Hogne, nå vet vi hvem som var først. Vær så god, Tove. Det var Hogne først. Vær så god, Hogne. Nei, jeg kan bare opplyse at vi har jo en analyseavdeling, sånn at vi tenker jo at noe av dette tar vi inn der, og så er det en del av jobben med å oppdatere det tallgrunnlaget jevnlig. For det analysegrunnlaget skal jo danne grunnlaget for alle planer og strategier vi har, sånn at det tenker jeg vi skal lage et system for videre. Tove. Ja, dere har jo disse Oxford-dataene og ser dette her i internasjonal sammenheng, så jeg blir jo veldig nysgjerrig da, hvordan i Nordlandsregionen og det som skjer rundt Fensfjordbassenget, hvordan ligger vi an i forhold til andre EU-land? Jeg har jo av og til på følelse av at vi er litt sent ute. Ja, jeg vet ikke om jeg klarer å svare på det her og nå, men jeg skulle gjerne ha gjort en... altså vi skulle gjerne ha sett nærmere på for eksempel om det var to eller tre regioner som er veldig like Nordhordland andre steder for å ha gjort en komparativ studie. Det som jeg har data på sånn sett er jo, som vi også har sett tidligere på, er jo for eksempel hvordan Stavanger gjør det mot Aberdeen. I lys av den utviklingen som har vært nå. Men jeg tror kanskje det kan bli, det er kanskje enkelt å mene noe om det, men det er vanskelig å faktabygge det som er region. Men det, jeg må notere meg det, og så må jeg tenke litt på det etterover. Du kan si sånn at hvis du tar de seks kommunene, altså X, Osterøy og Vaksdal, da, hvis du tar de seks kommunene, så ser man det at størrelsen på olje og gass, sånn som vi har definert den da, den er jo veldig stor i Nordhordland for disse seks kommunene, kontra Vestland som helhet. Så Vestland har et mer, hva skal jeg si, diversifisert næringslivsstruktur totalt sett enn Nordhordland har, og det tror jeg er kjent for dere, men dataene viser det også tydelig. Så vi skal prøve å på en måte sammenstille dette sånn at man ser liksom forskjellige kommuners utgangspunkt, og kanskje. Og vi kommer til å bygge opp en case rundt Fensfjorden totalt sett. Yngve, vær så god. Ja, jeg bare lurte på om det gjerne er sagt litt om det, men hvordan mener de at E39 vil påvirke utviklingen i Nordhordland kontra andre regioner? Det har ikke vi så mye formeninger om nå i det scopet som vi har her. Jeg vet ikke om du vil fortelle litt mer om det, Hogne. Altså, personlig så kan jeg mene mye om det, men vi har ikke satt det så veldig sånn, forutsetninger for analysen. Men det er jo kanskje noe på infrastruktursiden som vi må se på i forhold til. Det er jo mer enn kraft og vann som kanskje er barrierer. Ja, nei, altså det vi vet jo er at E39 går tvers gjennom kommunen vår, og at vi har et planarbeid på gang der som kan påvirke faktisk utviklingen. Det, sånn som vi ser ut nå, så kan det bondlegge faktisk ganske mye av arealet. Mm. Og det kan påvirke næringsareal som vi allerede har planlagt. Så hvis det er en sånn setting, så kan på en måte arbeidet med E39 påvirke. Men i denne analysen så handler det vel mer om altså næringen i seg selv og de rammevilkårene som næringene har for utvikling. Og så vil det selvfølgelig være ting lokalt som vi kan påvirke og jobbe med for ja. Å støtte opp under det. Og blant annet samferdsel og infrastruktur er en viktig del av det, selvfølgelig. Absolutt. Ja. Men det var bare en ting jeg glemte å si i sted på, jeg tror det var Øyvind eller Tove sitt spørsmål i sted. Men
synes det er litt viktig å ha litt fakta på dette med i forhold til dette med hva kommunene kan tilrettelegge for, og ikke minst være pådriver for. Så det som vi har gjort nå, som jeg ikke tok med i dag, men som dere selvfølgelig kan få se og ha tilgang til og alt det der, men det at vi har kartlagt alle selskapene som er i Nordhordland i forhold til er mor, så det heter, er mor registrert i Nordhordland, eller er mor registrert et annet sted? Så er morselskapet i Stavanger, eller i Trondheim, eller i et annet sted, i Aberdeen for den saks skyld, eller i Oslo, så, og man har et filial eller et dataselskap som er i Nordhordland, så er kanskje påvirkningsgraden ikke så tydelig som hvis mor er da registrert i Nordhordland, ikke sant? Så det kan også være en sånn hypotese vi skal bygge litt videre på. Yngve, hadde du en oppfølgingskommentar? Ja, jeg tenkte egentlig mest på E39-tilkomsten via Åsane, da. Og den jeg helst tenkte på. Det må vel være noe av det som inngår i barriereoversikten, vil jeg anta. Det er jo et tema som vi er velkjent med. Absolutt. Så vi må ta inn alt på infrastruktur. Nå er vi velkjent med kraftsituasjonen etter hvert, så den kan jeg. Men veisituasjonen må jeg sette meg litt inn i. Vær så god, Mabel. Du må slå på mikrofonen din, så vi får høre deg også. Ja. Nei, det jeg tenker på er at det er jo andre steder i Norge som har, om vi kanskje ikke det volumet av konsekvenser av oljevirksomheten. Om dere skjeler etter de områdene, for eksempel Haltenbanken, ilandføringen fra Haltenbanken, det er jo også et område. Det er jo blitt ganske stort, den ilandføringen. Mm. Og du har jo lenger nordover, kanskje ikke, kanskje altså Hammerfest og disse her. Ser dere litt på hvordan de jobber og hva de tenker? Nei, altså ikke foreløpig. Altså, det som vi ser på, som vi kommer til å se på, er jo selvfølgelig driverne for aktivitet innenfor oljevirksomhet ute i havet. Og det som vi vet er jo at noen steder i Norge, så for eksempel hvis vi sier Kårstø, så vil jo gassproduksjonen der kanskje være slutt om 5-6 år. Sånn? Så hva skal de gjøre? Sånn? Og har de begynt en omstilling? Så, og hvis vi ser på disse andre områdene som du nevnte, så ja, kanskje vi har foreløpig ikke begynt på det i hvert fall, Mabel, men kanskje vi kunne, hvis kanskje dere kunne diskutert om det er ett eller to områder dere ønsker at vi skulle gjort en case på, så er vi åpne for det. Men det kan ikke bli for mye, for da får ikke vi det ferdig før tiden. Men det er en veldig interessant tanke. Jeg tenker jo kanskje i det perspektivet, det som vi var litt inne på i start, at det mest interessante er jo kanskje å ta en sammenligning i så fall med regioner som har mer eller mindre like forutsetninger, uansett på hvilken side av Nordsjøbassenget de ligger. For det handler jo om mer enn bare i landføringen. Der er flere faktorer både på infrastruktur og de tingene. Men det er klart, det er jo en veldig interessant case å tenke på. Da. Også i lyset av det kompetansearbeidet som foregår, som du har orientert oss om tidligere, Tove, som er jo en nøkkel i den omstillingen. Ja, men da tror jeg vi sier tusen takk for en god presentasjon og gode spørsmål og svar. Veldig interessant. Det skal bli spennende å følge dette arbeidet, og jeg tror det blir veldig viktig fremover for hele regionen. Ja. Det er jeg sikker på. Tusen takk for oss at vi fikk lov å komme og presentere. Det var veldig bra spørsmål som noen av de tror vi klarte å svare, og nå må vi bare notere oss og komme tilbake igjen til. Så vi kommer i hvert fall til å stå på masse nå den neste måneden med å få med så mye som mulig, så ingen trenger være redd for å bare ta kontakt med meg eller Johannes direkte hvis de har noen spørsmål eller noe som de ønsker eller lurer på, eller om vi tar med eller ikke.
Det er bare å ta kontakt. Tusen takk for det. Ok, men da ønsker vi bare en fin dag videre, og så håper vi at pandemien gir seg snart. Det får vi absolutt gjøre. Ha det godt. Ha det godt. Det tror jeg rett og slett vi går til at vi setter møte formelt. Så da begynner vi med et lite opprop. Da er Stian Lavik til stede, Møybøl Johansen. Ja. Liv Hopland van der Koy. Japp. Yep. Maja Riise. Ja. Yep. Tormod Skurteit. Ja. Yep. Yngve Wallaker. Ja. Og Øyvind Bartshaug. Ja. Yep. Da er vi fulltallige og alle møtene. Så da går vi rett på sak 001-21, godkjenning av innkalling og saksliste. Er det noen som ber om ordet? Liv Hopland van der Koy, vær så god. Jeg vil gjerne at før vi begynner på sakliste og går tar ned fra, eller oppifra nummer for nummer, at vi tok en sånn litt generell gjennomgang. Sant? Jeg lurer på, er alle midlene fordelt nå med disse summene, og litt avklaring for kriteriene, hvorfor har en anbefalt da som de summene sier? Det er et veldig godt innspill, og det var absolutt også intensjon at vi må gjøre det. Vi har gjort det stort sett når vi har hatt disse søknader, men det er veldig fornuftig å ta en liten sånn overordnet runde først. Nå tenkte jeg skulle foreslå i forhold til sakslista at vi rett og slett tar ferdig orienteringssakene før vi går på søknaderne, så vi tar den siste saken etter godkjenning av protokoll, hvis det er greit for møte. Ønsker du ordet igjen, Liv? Vær så god. Det var en feil hvis ikke hånden min var vekk igjen. Ingen problem. Da anser vi innkalling og saksliste for å være godkjent. Så går vi til sak 2-21, godkjenning av møteprotokoll. Da har vi et framlegg at protokollen blir godkjent. Er det noen som ber om ordet? Det kan jeg ikke se. Da anser vi protokollen for å være godkjent. Og så går vi da til, skal vi si, videre eller tilbake til sak 22, litt avhengig av hvordan en ønsker å se det. Ja, så før vi går inn i det, så kan jeg jo bare minne om, nå er vi såpass få i utvalget at vi kan forholde oss til å rette opp hånda når vi ber om ordet. Og så når vi kommer til avstemninger, så bruker vi chatten sånn som vi har gjort tidligere. Og det er greit for utvalget at vi gjør det sånn. Men da går vi videre på sak 22, og da har vi fått en god orientering, og så står det at vi skal få en orientering til. Kanskje greit å overlate ordet til administrasjonen, Hogne. Takk for det, Oleia. Da skal jeg dele noe her, litt øyeblikk. Se om det kommer på plass. Sånn. Skal vi se om vi får det opp i sånn presentasjonsmodus også. Ser det sånn delt skjerm nå, eller? Nå har ikke du lyd, Stian. Nei, nå ser vi presentasjonsmodusen din. Ikke full skjerm. Det var bra. Det første du hadde var bra. Og så ja, ble jeg skimt. Av og til så skjer han seg, så jeg må rett og slett bare ha han i den der. Av og til vil han, og av og til vil han ikke. Så i dag vil han ikke. Da tar vi tar det i sånn, vi. Yes, jeg skal presentere, da kom det jo et verbalpunkt i økonomiplanprosessen knyttet til dette med organisering av næring. Jeg skal si litt om litt bakgrunn og litt hva vi tenker videre rundt dette med det utgangspunktet vi har i dag. Når det gjelder bakgrunn, så når vi bygger Alver, så ble jo næringsområdet organisert som et tjenesteområde, da med næringssjef som leder. Og med tilsette da. Så sluttet jo næringssjef vår 2020, og da gjennomførte vi rett og slett et nytt organisasjonsprosjekt for å vurdere om den måten å organisere det på var tjenlig eller ikke. Og da kom vi jo fram til at næringsområdet i større grad bør organiseres som en rådgiverfunksjon, at en ikke bruker så mye tid på
organisasjon og administrasjon, men mest mulig tid ute og jobbe med konkrete prosjekter. Så da lander vi på at næring blir en rådgivergruppe i stab til sektoren samfunnsutvikling, og også at næringssjef får en rådgiverrolle, en konkret rådgiverrolle med mye utadrettet virksomhet. Så starter vi en rekrutteringsprosess. Vi kom jo ikke i mål, som vi har sagt tidligere, og vi utsatte jo også prosessen da på grunn av dette med kommunens økonomiske situasjon. Så det vi har gjort i høst, det er jo at jeg i min rolle har fungert som næringssjef, og at vi har hatt et team, et næringsteam, sammen med Tove som er med i møtet, og Arne Eikefedt. Jeg skal komme litt mer tilbake til det. Sånn at hovedkartet da, ser for så vidt sånn ut. Der ser rådgiveren i stab er der, men også at vi har plassert næringssjef i en boks der, men det betyr egentlig bare at bare for å synliggjøre at vi har en rolle der. Så hvordan tenker vi å jobbe nå i 2021? I utgangspunktet så kommer vi til å nok da jobbe på mye på samme måten, med de samme rollene, men kanskje være enda mer synlig utad òg. Nå har nok koronaen skapt en god del utfordringer, rett og slett fordi at vi ikke kan besøke bedrifter på samme måte som vi har gjort hvis det har vært normalt. Og det ville vi òg gjort for dere som politikere. For vanligvis så ville vi jo kanskje hatt en rundreise rundt i mange bedrifter sammen med dere òg for å besøke og lytte til bedriftene, men det òg har vært vanskelig i koronasituasjonen. Og her er jo da verbalpunktet som kom inn i økonomiplanen, at det blir sett av en person som får en titel, og at en får tid til å jobbe med formålet. Og så kommer jeg litt inn på dette med en helt konkret rolle, og gjerne apparatet som jobber med næring. Ikke bare næring, men også andre fagområder innenfor kommunen som også jobber masse med næringsutvikling, men de har andre roller i organisasjonen. Og hvis ikke de tingene fungerer, så får vi heller ikke utvikling. Så dette er et samspill som vi må få til på en god måte. Også er på en måte næringsapparatet en del av det. Jeg skal vise litt sånn hvordan vi tenker at vi jobber. Så næring og utvikling har jo en sånn bindeledderrolle, altså mellom kommunen, altså det betyr både politisk og administrativt nivå, men ikke minst det å måtte ta med problemstillinger, utfordringer, muligheter inn i det, på en måte, det kommunale apparatet. Og her er det mange fagområder som bidrar til å faktisk få til næringsutvikling eller utvikling. Da. Så vi har planer, vi har prosjektavdeling, forvaltningen vår, altså på byggesak, på reguleringsplan. Vi har eiendomsutvikling, eiendomsforvaltning, vi har landbruk, vi har juridisk, vi har kommunikasjon, vi har flere. Så alle disse, vi må samspille godt. Det er ikke nok med bare én person som er ute og sier at nå skal vi få til næringsutvikling, men vi må ha et helt apparat som klarer å jobbe sammen for å få det til. Og så skal næring og utvikling ha én rolle i det landskapet. Så den interne delen, den er veldig viktig å koble seg på. At det ikke er næring og utvikling blir en litt sånn satellitt som er ute og sier at nå skal vi få til det, men så stemmer det ikke med det som skjer in-house, for å si det sånn. Så vi må på en måte ha en balansegang mellom det vi gjør internt og det vi gjør eksternt. Og så er nok sin næring og utvikling, vi jobber nok mye mer utadrettet og proaktivt enn kanskje andre deler av kommunen, og sånn er det bare. Forvaltningen har sin rolle. Altså vi kan ha en mer sånn aktiv utadrettet rolle. Og da har vi jo nå har vi jo etablert en god del samarbeidspartnere. De viktigste, i hvert fall sånn daglig, er jo selvfølgelig Nordhordland Næringslag og Industriutvikling Vest. Men vi har både fylkeskommune, og vi har en del andre aktører som vi har avtaler med at vi skal samarbeide. Så det er jo òg en del av kartet, organisasjonskartet vårt. Sånn at de gründerne og de etablererne eller de bedriftene som ønsker en forretningsutvikling, de kan støtte seg til Industriutvikling Vest, som også en del av vårt utviklingsapparat. Sånn at det er ikke noe vi gjør, men vi bruker de som er eksperter på det. Så er vi selvfølgelig i dialogen med alle næringsaktørene rundt om. Og der har vi mye dialog med både enkeltaktører, med enkeltgrupper eller bransjer.
Og blant annet dette her med en sånn plan for, nå jobber vi med en interkommunal plan for havbruk, der havbruksnæringen blir veldig viktig. Og det er viktig å få på plass den planen, rett og slett for å sikre utvikling av den bransjen der. Så veldig mye av det vi driver med er myndighetsstyrt. Det ligger noen rammer, så det å ha tett dialog og jobbe med rammevilkår, kraft er jo et godt eksempel som vi har snakket om. Så vi kan ønske å få til masse, men hvis på en måte rammene ikke ligger til rette for det, så må vi jobbe på den arenaen også. Vi er en del av en del nettverksorganisasjoner. Vi har jo denne her nettverk for NPK, som vi kaller det, for petroleumskommuner. Vi er med i kystkommuner, altså ulike kommuner som da jobber både med næringsutvikling, men også jobber med rammevilkår for den type kommuner. Så er vi også, vi har samarbeidsavtale for eksempel med etablerersenteret. Vi har den som kalles Invest in Bergen, som bare presenterte seg. Vi har andre samarbeidspartner som også jobber med gründere og etablerere på ulike nivå. På en måte det som kanskje ikke IUV da satser på, eller næringshager for den saks skyld. Og så er også dette med utdanning, kompetanse, FoU, kjempeviktig for oss å jobbe med. Både opp mot videregående skoler lokalt, men også forskningsmiljøer og utdanningsmiljøer i Bergen og andre plasser. Så her er det mange, mange aktører som vi skal ha en dialog med, men så må den dialogen også være såpass effektiv og presis at den støtter opp om de mål og strategier og det vi ønsker å få til. Så det er på en måte rollen til næring og utvikling, både veldig mye innad, men også veldig mye utad. Og så finne en god balansegang til å nettopp få til utvikling også. I forbindelse med det prosjektet vi hadde i vår, så var det veldig viktig for oss å skille mellom hva var det næring og utvikling gjorde, kontra for eksempel plan og eiendomsutvikling, sånn at næring på en tydeligere måte kunne få altså definert sin rolle. Da lagde vi noen oppgavekategorier, rett og slett for å tydeligere næring sin rolle. Jeg skal ikke gå i detalj på alle her, men det var for noe som var veldig tydelig og utkrystalliserte seg, for det næring får ofte kontakt med bedrifter som ikke har vært i kontakt med kommunen. Sånn at du er lenge før du egentlig skal i dialog med en kommune. Nettopp kanskje for å sondere terrenget, for å finne ut utviklingsmuligheter, og kanskje starte en prosess. Og det er veldig viktig at vi er på der, og at vi er tilgjengelige, og kan kanskje pushe på for å koble ulike interessenter, som igjen kan få til utviklingsprosjekt. Greenspot Mongstad var i utgangspunktet et sånt prosjekt, som startet med noen sonderinger mellom ulike interessenter, som og nå er da blitt et konkret utviklingsprosjekt for Alver og regionen. Og så på en måte går det litt videre, så lager du kanskje et mulighetsstudie, du lager noe der vi, og scenarioanalyse, du lager et grunnlag for å gå videre. Der skal vi også bidra, næringen bidra, enten som en deltaker, eller kanskje som å lede prosjektet. Og Greenspot Mongstad nå er jo over i neste fase, der en finansierer opp et selskap, som da skal ta tak i disse utviklingsmulighetene som ligger der. Men vi leder ikke prosjektet, men vi støtter prosjektet. Og både økonomisk, men også med kompetanse. Og så er dette med rammevilkår. Vi må sitte tett på næringslivet og på politisk og administrativ ledelse for å kunne få til best mulig rammevilkår for kommunen. Og der vi kan påvirke da, i forhold til den utviklingen vi ønsker. Så der må vi være tett på. I tillegg så driver vi mye med samhandling og koordinering, både internt og eksternt, med ulike utviklingsprosesser. Nå har jeg nevnt her både dette med samferdsel, Nordlandspakke, byvekstavtaler, ligger veldig mye penger der, som skal da, bidra til utvikling, digital infrastruktur, byutvikling. Alt dette her genererer da, vekst, utvikling hos enkeltaktører eller hos bransjer. Så vi planarbeidet, som blir ganske vesentlig nå det neste året, at vi skal være med og jobbe med næringsdelen, eller utviklingsdelen i kommuneplanen, og få laget en strategisk næringsplan og følge den opp. Og den er jo et viktig styringsverktøy, og den scenarioanalysen vi har nå, den er jo også et input til den næringspolitikken som skal ligge i strategisk næringsplan.
Så er det dette med prosjektledelse, prosjektdeltaking, altså det å initiere, delta i og lede eksterne og interne utviklingsprosjekt. Der pågår det ganske mye. Vi bidrar i eiendomsutvikling, eiendomsavklaringer. Det kommer utbyggere eller det kommer investorer som ønsker en dialog med oss. Enten så kan vi holde i de prosessene en stund, eller så ruter vi det til riktig område. Men også på en måte for å ha den tidlig dialogen, og den er viktig for en del utviklere lenge før det på en måte er blitt et prosjekt, men det er en sånn sonderingsfase. Og så har nok næring og utvikling en veldig viktig rolle i forhold til det med å etablere disse arenaene mellom de ulike aktørene, og få til disse gode samhandlingsarenaene, sånn at vi faktisk får til utvikling. Det er ikke alltid at vi skal lede eller stå i bresjen, men vi kan være i bakkant og trekke inn noen tråder og få til at få koblet miljøer som da kan drive med utvikling. Og så ser vi også at veldig mye av det tida som går med nå går til rådgivning, rettledning. Det kan sikkert Tove også skrive under på i forhold til mye av disse næringsfondsøknadene vi har hatt nå, så er det en god del rådgivning og rettledning, og i en del andre ting også, i forhold til etablering og andre ting. Så det er på en måte noen av de hovedoppgavene som dette området skal jobbe med, og så skal vi prøve å bli god på det, og så jobbe andre deler av kommunen med andre ting. Og det har vi brukt en del tid på, fordi at de tre kommunene tidligere jobber litt ulikt på akkurat dette området her. Så kaller vi det foreløpig for et næringsteam, sånn at jeg er min rolle, jeg har noen ansvar og noen oppgaver. Dette med å følge opp både planer og strategiarbeid, følge opp utvalget her, ha dialog med samarbeidspartnerne, der er vi tett på nesten hele tiden. Selvfølgelig med enkeltaktører, og både til å starte strategiprosesser og jobbe med overordnede rammevilkår. Opp mot ellers i alle andre fagområder i kommunen. Så har vi Arne, som har jobbet på mange områder i kommunal sektor, har mye teknisk kunnskap, jobber mye med samferdsel og infrastruktur, areal og eiendommer, veldig mye med industriutvikling på Mongstad og legger til rette for infrastruktur. Er også tett på en del av utbyggingsprosessen som skjer nå i Knarvik. Og kontaktpunkt inn mot de tekniske områdene i kommunen vår, fordi at en god del av det som de behovene som næringslivet har, det er en avhengig av å bruke kommunens infrastruktur til. Så den koblingen der også er viktig når vi skal få til ting. Han fungerer også som plankontakt, og selvfølgelig er i tett dialog med mange næringsaktører daglig, rett og slett med både rådgivning og rettledning. Så har vi Tove, som er med oss i dag, som jobber mye med utdanning, kompetanse, FoU. Dette RIGHT-prosjektet på Mongstad er jo et kjempestort og viktig prosjekt. Jeg også jobber tett med NAV. Vi har et eget prosjekt der for unge ute i arbeid, kjempeviktig. Vi har vel noen tall som viser at vi ligger høyt i forhold til arbeidsløse for unge, så det å få på prosjekter som sikrer at det kommer seg ut i arbeid, det må vi jobbe med. Klima og miljø, biosfære, internasjonalisering, reiseliv, og dette med å følge opp næringsfond, det er mye forvaltning, det er mye dialog. Og der har vi også selvfølgelig god hjelp fra andre, men også andre tilskuddsordninger da, som næringslivet kan søke på, og som vi selv kan søke på. Så det er på en måte det apparatet vi har til å jobbe bredt inn mot ulike områder. Og så er det noen helt sånn konkrete prosjekter som vi jobber med å lede. Og så deltar vi i veldig mange prosesser for å få dette til. Så håper vi at i løpet av året, når vi nå får strategisk næringsplan på plass, så får vi en ganske prioritert næringspolitikk, for det er noen ene, men også en prioritert prosjektliste og satsingsområde, slik at vi kan være enda mer spisse på hva er det vi skal jobbe med videre. Så presenterer vi oss på internett som et næringsteam, og slik at en kan ta kontakt med alle oss, og det gjør de, og så følger vi det opp videre, om det er bare en samtale, eller om det er en veiledning eller hjelp videre i et system.
Så til slutt så skal jeg bare vise noe av det vi en del av, som jeg sagt, at vi har jo kommuneplan og strategisk næringsplan som vi skal jobbe med dette året. Det vil ta tid, også for dere som næringsutvalg. Greensport Mongstad er på vei inn i neste fase. Der er det veldig mye som skjer, sånn at der blir nok kommer vi til å bruke mye tid. Og også dette kompetansekartleggingsprosjektet er jo en del av det nå. Sånn at hele den Greensport-delen, den blir nok vi kommer til å bruke mye tid på det. Scenarioanalysen har vi vært inne på. Byvekst og miljøløfter, der ligger det veldig mye midler, men også muligheter i forhold til å drive utvikling. Grønn konkurransekraft er et prosjekt som pågår, som har vært presentert i utvalget tidligere, og der ligger det noen muligheter, og så kanskje noen ikke-muligheter. Men det er også en sånn mulighetsstudie som sjekker ut hva en kan holde på med. Nordlandspakken jobber vi med. Eiendomsforvaltningen vår jobber med en del utbyggingsprosjekt og dialog med næringsaktører som ønsker å bygge ut. Så der er vi tett på, sånn at det blir gode prosesser på det. Bredbåndsutbygging driver vi med. Vi skal i gang med å etablere et selskap på Mongstad som heter Mongstad Kai AS. Det var en del av intensjonsavtalen når vi etablerte en nytt havneselskap i regionen, altså Bergen Havn AS, så ble det også sagt at Lindås den gangen og nå Alver skal etablere det. Dette er den gamle BOH-kaien på Mongstad, som den kaller, som nå ble etablert som et eget selskap. Og det vil da Alver kommune ha, det er vel 65% aksje eier, og så blir etablert et eget selskap rundt det for å forvalte det kaiområdet der. Vi er i gang med industrivannsutbygging, det er et samarbeid med Equinor, der ligger det en konsesjon, sånn at det er jo Equinor som skal bestille det, men vi følger de prosessene der. Vi var inne på kommunedelplan E39, den er særdeles viktig for oss nå fremover, for der ser vi at måten den blir planlagt på, så påvirker den egentlig hele utviklingsområdet i kommunen vår, altså helt ifra Flatøy og Framo til Knarvik og inn til Eikanger næringsområde. Kunne ha stor påvirkning hvis ikke vi er veldig bevisst på hvordan den traséen blir planlagt og den båndleggingszonen som skjer rundt, hvordan den blir lagt. Så der må vi være veldig på. NAV snakket jeg om, covid-19 skal vi jo snakke om i dag, men der er det også en oppfølging, for eksempel med dette med Industriutvikling Vest, som da skal hjelpe seg gründere i den, de fikk jo tilskudd til et prosjekt der, så det også må vi følge opp. Vi er i dialog med Meland Golf, altså eierne der, for å se på et konsept for videre utvikling der. Det handler både om plan, men det handler om måten den skal utvikle det. Og det er jeg er på gang noe der for å se på om det er mulig å få det til innenfor det rammeverket som er der i dag. Og så er den interkommunale planen for havbruk som er i gang, og der på en måte alle kommunene deltar, men den har laget en struktur som gjør at Alver vedtar sin del. Og så det gjør alle de andre kommunene. Men det er også en høyt prioritert plan som vi får støtte fra fylkesmannen å gjennomføre, og er veldig viktig i forhold til å utvikle marin sektor og havbruk. Så det er noe av det som pågår nå, og så blir jo det selvfølgelig, det er alt dette er en diskusjon inn i en strategisk næringsplan, om det er noe vi skal vi fortsette med, det er noe vi skal slutte å drive med, eller skal vi satse på andre ting, og det vil kanskje også den scenarioanalysen kunne si noe om. Ja, så det var på en måte utgangspunktet, sånn som vi tenker å jobbe. Og så blir det selvfølgelig en tett dialog med dere som utvalg, selvfølgelig, og orientering underveis, og at dere er med selvfølgelig på en del av disse prosessene. Ja, jeg tenker stoppe der, Stian. Takk for det. Her er jo en god liste her som utgangspunkt for å planlegge orienteringer fremover våren og høsten. Ja. Så det er veldig bra. Det er veldig god orientering og godt å få vite litt sånn oppdatert om hvordan dere jobber på næringsseksjonen eller næringsteamet som dere brukte nå som betegnelse. Ja. Veldig positivt. Det er jo mye god kompetanse samlet i det teamet der, det ser vi jo når vi ser hvem som er med. Og så er jo det selvfølgelig
vesentlig for oss å peke på at det blir satt av nok tid og fokus i forhold til de oppgavene, og spesielt for deg, Hogne, som sitter med et bredt ansvarsfelt og har høy kompetanse og vil anta høyt arbeidspress utifra mange oppgaver og roller i det bildet der. Er det noen andre som Mabel Johansen, vær så god? Ja, nei, men bare si takk for den presentasjonen. Jeg må bare si at jeg synes dette her ser, ser veldig bra ut, altså. Så, og det der med å trekke Arne Eikefeldt inn i den gruppen, det, synes, det tror jeg er ganske genialt. Fordi at dette med sånn infrastruktur er jo ofte noe som, som de som skal jobbe med å utvikle næringer og sånt, at de, de støter på utfordringer der, og de vil gjerne ha gjort noe og alt dette her. Og jeg synes denne lista er jo veldig, det er jo veldig bra, det utviklingsprosjektet dere har med NAV, om det å få unge i arbeid, kjempebra. Og dette her med, ja, alle de punktene her altså, så det er jo mer sånn, det er jo mye da. Dere er jo bare tre, men dere kan kanskje bruke andre i kommunen også til det. Det er i alle fall veldig bra, det synes jeg, det må jeg si. Takk. Vær så god, Hogne. Ja, det, kanskje å følge opp Mabel der. Altså, ja, det er nok, selv om vi er team på tre, så er nok, så vi har en veldig stor organisasjon som spiller på. Og litt viktig, som jeg sa i sted, at næringsarbeid, det skjer ikke bare i næringsteamet. Næringsarbeid skjer egentlig på alle nivåer. Og kanskje den aller viktigste næringsaktøren internt hos oss, det er ofte byggesak. Altså, for det er de som sikrer at du får et vedtak, og at du klarer å følge opp, og at du får gjennomført ting. Så når det stopper opp der, så stopper også utviklingen. Sånn at det å få se på helheten i måten vi organiserer på, og ikke minst løse oppgavene på, så hvis det ene av dem stopper opp, så stopper veldig mye opp. Så det er med å, bare, å bevisstgjøre oss selv, men også bevisstgjøre alle forvaltningsområdene på at de, og de også driver næringsutvikling, det er et viktig arbeid fremover. Jeg tror det er et vesentlig poeng, og det er vesentlig å ha et sterkt og godt team som kan spre det glade budskapet i resten av organisasjonen. Akkurat på samme måte som vi politisk har valgt å ha et næringsutvalg for å bygge næringskompetanse på politisk nivå, også innad i partigruppene våre. Det er jo kjempeviktig for å bli en god næringskommune. Ingen tvil om det. Veldig interessant at du skulle nevne det med byggesak, og jeg tenkte jeg skulle ta opp et lite punkt på det etterpå. Som sikkert var forberedt på, Hogne. Men det er greit. Er det flere spørsmål til denne orienteringen? Da sier vi takk for det. Og så har vi jo pleid å ha rom under melding og orienteringer for å ta opp litt sånn, hva kan jeg si, kanskje ikke laust og fast, men i hvert fall det som har vært relevant siden sist. Og da tenkte jeg skulle ta opp akkurat dette rundt byggesak, for nå har jeg fått en del henvendelser og også fra næringslaget i forhold til situasjonen på byggesak. Og der har det jo blitt kommet ganske tydelige signal fra bygg- og anleggsbransjen og eiendomsutviklere nå gjennom de siste månedene på at ting har gått litt for sakte i forhold til en del prosjekter og søknadsbehandlinger og sånne ting. Og at den situasjonen for så vidt har tiltatt, da, så at det er i ferd med å bli ganske dramatisk for en del av aktørene. Og en har vel kommet så langt at en signaliserer at nå må en gå til permitteringer fordi en venter på saksbehandling. Og det er jo ikke en situasjon vi som kommune ønsker å være i på noen nivå. Og det er klart at med den økonomiske situasjonen som vi har hatt og de grepene vi har tatt i forhold til å begrense både organisasjon og ansettelse og alle sånne ting, så er det krevende å ha et stort sakstilfang når vi samtidig ønsker sterk utvikling og mange prosjekt. Hjertelig velkommen. Så jeg har egentlig tenkt et lite forslag til et par avsnitt som jeg har lyst til å lese opp for utvalget og gjerne høre, gjerne ta en liten rund prat rundt dette først selvfølgelig, og så høre litt hva utvalget tenker om det da. Men du kan få ordet først, Hogne, vær så god. Ja, takk for det. Nei, det, jeg kan jo bare si litt om situasjonen. Altså, poenget er vel der at en har jo dimensjonert både byggesak og en har jo delt opp den i en byggesaksseksjon og en miljø- og tilsynsseksjon som følger opp klagebehandling. Og det er også en viktig del av den for å få gjennomføring, så må du
kunne følge opp klagebehandling gjennom et system. Vi har hatt en del folk som har sluttet det siste tida, og i og med at vi har hatt stillingsstopp, så er det ikke rom for på en måte å få tilsatt nye, så vi har en del vakante stillinger nå. Og det gjør det nok ekstra krevende, i og med at vi tenker at dimensjoneringen av områdene er riktig, men vi har ikke ressursene. Og det er litt det som er utfordringen med en stillingsstopp, det er at du da du treffer ikke helt når du, hvis noen slutter, så kan ikke du ansette, nettopp fordi at da er det ikke mulig å ansette. Nå er det sagt at det skal tas opp til en orientering i formannskapet i februar, sånn at det i hvert fall blir en der rådmannen melder tilbake igjen hva området som det nå er vakante stillinger på, og at en politisk må gjøre en vurdering på hva prosessene skal gjøre der. Men det er i hvert fall det som er situasjonen sånn som det er nå. Og det skaper selvfølgelig, og vi har tett dialog med næringslaget på dette, men vi må på en måte si at det er sånn situasjonen er, og vi må avvente da en politisk beslutning nå på om vi kan tilsetter, for dette, skal vi kunne følge dette opp, så må vi ha en full bemanning på dette området. Takk. Så er det flere som har tegnet seg. Mebel Johansen først, og så Yngve Wallakke. Vær så god, Mebel. Ja, det var en ting jeg glemte nå. Jeg vet egentlig ikke om det er rette arenaen å ta det opp, altså, men jeg tar det nå likevel når vi først har en sånn diskusjon. Og det er jo dette her med at, altså, det at kommunen er en stor innkjøper, og kan bruke sin innkjøpsmakt til leverandørutvikling. Vet ikke, er det noe som hører hjemme her, eller er det noe dere har på blokker, Agne? Du svarer på det? Jeg kan svare. Ja, det er noe vi har på blokker. Nå er akkurat en ny innkjøpssjef på plass. Sånn at vi starter nok ganske fort det arbeidet sammen med han. Og altså, han har jobbet mye med dette, sånn at han skal nå få lov å bli litt kjent, men det er absolutt et av temaene som vi ser på, hvordan rigger vi våre anbuds- og innkjøpsprosesser, sånn at lokalt næringsliv kan posisjonere seg i forhold til de innkjøpene vi gjør. Eller at de posisjonerer seg i forhold til denne Bergensavtalen, som egentlig ikke er en avtale, det er bare en liste over mange rammeavtaler i Bergen kommune, som kommunene rundt knytter seg til. Så det er et viktig marked for mange av leverandørene å være posisjonert for å kunne gjøre det. Og det kan vi bidra med i et tett samarbeid med næringslivet, så kan vi hjelpe dem med det. Og det har vi på blokka, ja. Bare kjapt før Yngve får ordet, når vi er inne på det med på seg. Det er vel ut fra den lista som nå står på skjermen her, på seg. Vi har hatt opp et tema tidligere i forhold til næringsavdelingen, seksjonen, teamet. Jeg kaller det litt ulike navn her. Og det er jo dette som går på innovasjon. Altså det at en setter søkelyset generelt på innovasjon, også internt i den kommunale organisasjonen, det er jo et tema som vi kanskje kan ta opp igjen. Vi bare noterer oss og tar opp igjen på et senere tidspunkt. Fordi at når vi har vært igjennom budsjettprosess og sånne ting, så vet vi jo at en sånn form for innovasjon vil kunne slå positivt ut på mange måter. Vær så god, da vender vi tilbake til saken, Yngve. Ja, det var bare et spørsmål da, angående når en sender et spørsmål til kommunen, hvor lang svarfrist, eller hvor lenge må en generelt vente på et svar? Altså, nå er det et sånt spørsmål til eiendomsavdelingen da, angående en situasjon i Knarvik, angående utbygging. Hvor lenge må en forvente før en får svar? Eller? Det ble sendt den 12.12. Ja, altså det er litt avhengig av, hvis spørs hvem det er sendt til. Er det sendt til postmottak? Eller er det sendt til postmottak. Ja. Generelt sett så skal en jo ha jeg er litt usikker på, men om det er noen sånn 10-dagersfrist som en har satt på sånn tilbakemelding. Men det er litt avhengig. Noe er lovpålagt. Altså i forhold til for eksempel byggesak og reguleringsplaner og en del av det, så styrer loven på tilbakemelding. Men mer sånn spørsmål, generelle spørsmål, er jo mer opp til kommunen selv. Og lage retningslinjer på hvor tid en svarer. Jeg kjenner ikke til hvor tid, om eiendomsavdelingen har spørsmål rundt det.
Så det, men det kan vi jo sjekke ut og melde tilbake til utvalget her på en måte hvor, hva frister en har for det. Så vet nå dere det. Hvorfor? Ja, for det, du kan si det, det er jo ikke bare jeg som lurer på det, det er jo flere som lurer på det og flere som har sendt spørsmål og det tar veldig lang tid å få svar hvis de i hele tatt får svar. Der bør det endres litt i rutinene, at så ikke folk går utålmodig rundt og bare venter og venter og irriterer seg rett og slett. Jo, og nå tenker jeg også at nå er dere næringsutvikling og drift. Sånn at hos eiendomssjef Line Valle er jo også en del av følger opp dette utvalget i forhold til både på driftssiden. Sånn det, jeg kan forberede det til, gjerne til neste møte, så kan du nå svare på det da. Ja, ja. Ja. Det er fint. Da har jeg tegnet meg selv. I forhold til dette med stillingsstopp, muligheter til ulik oppfatning, for min del så oppfatter jeg vel jeg den vedtaket som var gjort i kommunestyret, at det var noen områder som ikke skulle rammes av det, og saksbehandling innenfor bygg og anlegg var vel en av de som jeg oppfattet da skulle på en måte sikres at det var tilstrekkelig i drift. Det som uansett situasjonen nå er at det er behov for å gjøre noe på veldig kort sikt for å løse opp i sånn som situasjonen har blitt. Så enten det kan løses i administrasjonen eller om formannskapet må på banen, så har jeg i hvert fall laget et forslag nå som ligger inne i portalen som jeg gjerne kan lese opp. Og det er da et forslag til vedtak på denne orienteringssaken. Det ligger under sak 22. Utvalg for næringsutvikling og drift takker for gode orienteringer. Utvalget vil peke på viktigheten av at fungerende næringssjef og de andre i næringsteamet får tilstrekkelig tid og fokus på næring og utvikling, og vil be om at dette har vært kontinuerlig vaket over og optimalisert. Og så kommer dette som går på denne saken som vi nå snakker om. Etter tydelige signal fra næringslivet og Nordhordland næringslag er utvalg for næringsutvikling og drift sterkt uroet for situasjonen kring handsaming av byggesaker og relatert sakshandsaming i kommunen. Situasjonen er nå så alvorlig at flere aktører må gå til permitteringer mer enn en venter på avklaring i prosjekt som kunne vært startet om sakshandsamingen var raskere. Utvalget vil be administrasjonen om å få på plass nok ressurser for å håndtere situasjonen snarest råd, gjerne først gjennom innleie av personell og så tilsetting. Om nødsynt ber utvalget om at formannskapet nytter si fullmakt for kommunestyret til å avvike fra stillingsstopp i kommunen. Dette haster, og det er trang for avklaring og iverksetting snarest råd. Dersom en venter til februar eller senere med dette, er utvalget uroet for konsekvensene for verksemder og tilsatte innen eiendomsutvikling og bygg og anlegg i kommunen. Mener rett og slett at dette må tas tak i lenge før formannskapsmøtet som kommer i februar, i en eller annen form, så må det sette søkelys på, sånn at en får gjort de grepene som en trenger å få gjort. At ikke vi risikerer at folk blir permittert ute i bedriftene våre i en ny runde med covid-usikkerhet. Det tror jeg vil være viktig. Da har vi fått flere som ber om ordet. Først Hogne, og så Øyvind. Ja, jeg kan jo også si at rådmenn har jo dialog med ordfører om dette. Og det er vel på en måte, vi har for så vidt begynt tanken om å sette i gang en rekrutteringsprosess, men vi kan jo på en måte ikke ta en beslutning om å rekruttere noen før vi har et handlingsrom til å gjøre det. Sånn at, og det vil alltid ta tid å rekruttere, uansett. Men bare sånn at, men jeg tror hvis det gjør det vedtaket, så tror jeg det er også lurt å sende det inn via ordfører og formannskapet, sånn at det blir tatt ned der også. Det var selvsagt intensjonen. Dette er jo en oppfordring til både administrasjonen og formannskapet sånn sett, så det må vel gå via ordfører i så måte. Vær så god, Øyvind. Ja, jeg synes det var et godt forslag du hadde der, Stian, så jeg stemmer i hvert fall for det. Andre som ønsker ordet? Det kan jeg ikke se. Da, ja, nei. Vi har da to framlegg til vedtak i meldings- og orienteringssakene. Det er administrasjonen sitt framlegg om at melding og orientering har vært teknisk til orientering, og så er det det framlegget som jeg nettopp leste opp. Og da foreslår jeg at vi setter de opp mot hverandre, og så gjør vi det sånn at de som støtter administrasjonen sitt framlegg til vedtak, de skriver det i chatten. Og de som støtter det vedtaket som jeg nettopp leste opp, de
forholde seg i ro, og vi stemmer. Da ser det ut som at det er enstemmig vedtatt. Tormod Skurtveit, ønsker du ordet? Nei, det var en trykkleif. Den er grei. Da foreslår jeg at vi tar en liten pause. Nå har vi sett her i halvannen time. Det har gått å bevege seg litt før vi går i gang med søknader til næringsfondet. Vi sier at vi tar pause til ti på. Den er god. Med Bølge Hansen. Mabel Johansen ikke er satt. Liv Hopland fra Nakoi. Ja, og hvis du hører mange skrikelyder bak her, så er det ingen i livsfare. Det er en hundvalp som synes det var litt liten pause. Da var Mabel Johansen tilbake, ser jeg. Ja. Maja Riise. Ja. Tormod Skurtveit. Ja. Yngve Vallake. Ja. Yngve Bratsaug. Ja. Det er flott. Da er vi tilbake. Og da er vi jo kommet til en liste over søknader til næringsfondet, det vil si COVID-19-fondet, som vi har fått midler å dele ut, fra sak 3 til og med sak 21. Og før vi går i gang med sakene, så ønsker jeg at vi tar en liten sånn generell drøfting rundt sakene, sånn som, eller rundt på en måte prinsippene og de overordnede tallene, sånn som vi har gjort det tidligere. Og så foreslår jeg, hvis det er greit for utvalget, at vi tar den i full offentlighet med opptak og alle sånne ting, og så at vi heller lukker møtet når vi går inn og skal diskutere de enkelte søknaderne, så ikke vi risikerer at vi utleverer bedriftshemmeligheter der. Da kunne jeg tenkt meg å stilt noen spørsmål til administrasjonen, hvis ikke det er sånn at administrasjonen har en ønske å ha en innledning, det kan jo hende. Hvem jeg skal se på? Jeg lurer for eksempel på om det nå er lagt opp til å dele ut alle midlene, altså at nå, med de innstillingene som nå er lagt til grunn, så er det ikke midler igjen på dette fondet. Og så har jeg litt spørsmål som er kanskje delvis prinsipielle og delvis konkret, og det går igjen litt på dette med vurdering av kriteriene. Når jeg setter gjennom det som ligger i sakspapirene av søknadene, det kommer vel fra dette skjemaet, ser det ut som, er det varierende grad hvordan jeg finner igjen der det som handler om at søknaden inneholder de kriteriene som er satt opp for fondet, i hvert fall det som blir nevnt i vurderingen da, i sakspapirene. Og jeg opplever kanskje at i enkelte saker så skrives det at man ikke viser til svikt i omsetning på grunn av covid, mens i andre saker så skriver man at det vises til svikt, og så ser søknadsinnsendingen nok så lik ut for meg. Så det kan hende at det er noen vedlegg som jeg ikke har, eller om vi skal ta en vurdering fra sak til sak nedover. Men det er greit å bare få noen sånne betraktninger, sånn innledningsvis. Øyvind Bratsaug, vær så god. Ja, jeg tror ikke jeg har bedt om ordet, tilfelle det er gammelt, skal vi se. Da er Tove, vær så god. Ja, jeg kan jo prøve å svare på de to spørsmålene innledningsvis. Ja, nå er det resten av potten som foreslås å deles ut. Vi fikk i utgangspunktet en sum på 2.091.273.000, og så delte vi ut mesteparten i høst, som kjent, og så hadde vi en pott nå på 686.273. Det kom inn 19 søknader. Vi har foreslått at 12 får støtte, og at 7 ikke får. Og det er klart at dette her er, og det er veldig flott at vi får så mange søknader, det synes jeg må jeg bare si først, jeg synes det er glimrende. Jeg synes det var fint at vi hadde en runde to, for det er flere som har blitt oppmerksomme på dette fondet, og tiden har jo gått, og det er flere som har kjent på utfordringene. Og så er det jo klart at dette her er alt fra enkeltmannsforetak til store bedrifter. Så de er jo veldig ulike av karakter, og skal jo bli behandlet på samme måte.
når det gjelder dette her til å vise til negative konsekvenser da, av covid-19, så er det noen som har lagt ved regnskapstall, og noen har ikke gjort det. Men noen har likevel presisert i søknaden sin ved hjelp av tekst at de har hatt store tap. Noe som vi kan forstå utifra at det gjelder den bransjen vi tilhører, for eksempel. Så jeg håper det var svaret på det spørsmålet der. Det er ikke alltid, altså vi stiller ingen krav til at de skal sende med vedlegg til søknaden, men de har fullt mulighet til å gjøre det. Og noen gjør det, noen ligger ved flere vedlegg, noen ligger ved utfyllet vedlegg, noen ligger ved ingenting. De fleste ligger kanskje ikke ved noen ting. Det er ikke alltid vi har så veldig mye informasjon, men vi har jo også en dialog med en del av søkerne underveis i prosessen. Ja, jeg tror jeg stopper der. Nå er jo Tor Hegle en vesentlig ressurs i dette her samarbeidet her da, som er den som er saksbehandler. Ja, så, men vi er jo flere som er på å vurdere dette i flere omganger da. Bare to kjappe oppfølgingsspørsmål, så skal du få ordet, Liv. Det ene er, det var veldig nyttig når dere lagde den oversikten over alle søknaderne. Jeg vet ikke om det finnes noe tilsvarende denne gangen som vi har hatt tidligere, for da ser vi på en måte samlet. Dette var jo noe vi diskuterte sist år. Den selve saksbehandlingen her er jo litt sånn, man må alltid ta noen kompromiss her, sant? For vi må behandle hver enkelt søknad, og samtidig så låser vi oss nedover sakslista på en måte. Så jeg vet ikke om det er noen sånn oversikt tilgjengelig som dere kunne tatt fram i et regneark eller noe sånt, jeg vet ikke om det finnes. Det var det ene. Det andre spørsmålet mitt var, jeg så i noen av søknadene at, og det gjaldt flere, derfor tar jeg det opp nå på forhånd, at det på en måte sto noe om at det var vurdert til å ikke ha negative konsekvenser, mens søker hadde vist til at det hadde ført til en utsettelse av prosjektgjennomføring med kanskje opp til noen år, i hvert fall halvandet år noen steder. Og jeg bare lurer litt på den vurderingen, for i mitt hode så er det en åpenbar negativ konsekvens for en bedrift at prosjektet må bli utsatt i tid. Hvis det er mulig, så tenker jeg i hvert fall at vi kan svare på det underveis i prosessen, når det gjelder det enkelte, konkret. For det er veldig vanskelig å svare generelt på dette her. Det er det altså, for det er veldig, veldig stor forskjell i på søknadene. Helt og greit. Vi skulle jo veldig gjerne hatt en mye større pott, det ønsker vi jo alltid. Vi var jo veldig, veldig heldige i fjor som hadde en stor, et stort næringsfond pluss dette her. Men det vil jo aldri være tilstrekkelig, og det er klart vi må jo fordele det vi har, og så må vi tenke litt sånn at noen skal kunne gjennomføre noen ut av prosjektideene sine også, ikke sant? Sånn at det er en stor vurderingsjobb som ligger bak da. Men den kan alltid diskutere, så det er alltid ok å få innspill på det. Jeg vet ikke, Tor, om du ville svare akkurat på det før Liv får ordet. Ja, altså den oversikten viser jo litt grann, jeg regner med at Arthur har sendt ut den. Den viser jo litt grann om hva som var av tilgjengelige midler og hvordan det er fordelt og hva som rester av det. Jeg har vel akkurat nå sendt Arthur en oppfølging på det dokumentet hvis dere ikke har det dokumentet, men jeg tror kanskje dere har fått det. Når det gjelder den teksten sånn som formannen nå indikerte i sted, så er det veldig kjekt at vi får sånne tilbakemeldinger. Og at det er ting som ikke samsvarer, og det har han helt rett i. Og jeg er takknemlig for det. Disse tingene hadde vi også oppe i sist møte, at det er liksom marginalt, og jeg kan få med i en kort saksutredning. I noen av sakene så er det derfor vist til søknaden å lese den, men jeg vet fra tidligere at frivillige politikere har ofte mye annet å bruke livet til enn å sitte og lese sakspapirer opp og ned side etter side og masse dokumenter og vedlegg. Så den saksfremstillingen er en ultrakort fremstilling av hvordan vi oppfatter saken. Selvfølgelig kan administrasjonen oppfatte søknaden feil,
og derfor er det veldig kjekt at politikerne leser gjennom, dere som er politikere leser gjennom søknaden og ser at vi har forstått den riktig. Men vi har nå en slags kvalitetssikring i administrasjonen for å sjekke at vi har lest og forstått søknaden riktig. De skrivefeilene eller de forenklingene som er gjort er ikke ment å være skrivefeil. Vi har sittet og snakket litt grann i forkant av møtet og har vel blitt enige om at vi skal gjøre noen vrier videre fremover. Det gjelder ikke bare på disse COVID-19-sakene, men også alle de andre næringsfondsakene. Takk. Ja, da hadde Liv et spørsmål. Eller hadde du en oppfølging på dette, Tove? Du ser du også hånda oppe her. Nei, jeg bare lurer på om dere har fått den oversikten. Jeg fikk den på mail nå. Ok. Ja. Vi har sendt den nå. Flott. Jeg tror ikke den er sendt ut før. Vær så god, Liv. Nei, det kan jeg bekrefte at den ikke er sendt ut før, så jeg har laget mitt private oppsett med hvor mye de har søkt om og kostnad på prosjektet og hva som er forslaget til innstillingen. Og jeg skal love, jeg har lest alle søknader. Og hvis ikke jeg hadde lest søknader, så hadde jeg heller ikke på seg kommet med kommentarer. Nå har vi fått vite at vi bruker opp alle pengene vi har her. Så da synes jeg det er viktig å lukke møtet snart, for det at de omfordelingene vi eventuelt må gjøre, det må vi jo gjøre før vi begynner på sakslisten. Og så lurer jeg på, hvorfor er det noen som får så stor prosent av søknadssummen sin i forhold til andre? For det har jeg jo også sett, hvor mye får de i forhold til hva de har søkt om og i forhold til kostnad på prosjektet? Og så synes jeg at det her vurderingen av søknaden, unnskyld, og hva de får, det står ikke i forhold til hvor mange arbeidsplasser denne her bedriften gir. Og noen på bedrifter, de får stor forståelse for søknadsfeil, mens andre som mente kunne tatt dere en telefon, så hadde de skjønt at de hadde fylt ut av skjemafeil, og det får store konsekvenser for deg. Men på seg, når du leser søknaden, så skjønner du jo veldig godt at de har lidd tap på denne her covid-nedstengingen. Men jeg kan jo ikke nevne noe konkret her, siden dette her er åpent. Så dette må jeg vente til vi har lukket møtet før vi går inn på spesielle saker. Takk. Det foreslår jeg, og det var jo som vi nevnte sist også, at det er vanskelig å og gi et generelt svar på prosentvis fordeling og sånne ting, fordi det vel også står i forhold til både den enkelte søknad, og det er jo ikke sånn at vi har laget en fordelingsnøkkel i prosent som et prinsipp, men det er vel også en del av hver enkelt vurdering. Så det foreslår jeg nesten at vi diskuterer det når vi kommer til hver enkelt søknad. Men som du sier, Liv, vi kan godt lukke møte hvis det ikke er flere som har ønsker ordet nå, så kan vi ta en generell diskusjon i forhold til om det må være noen omfordelinger sånn før vi begynner å gå nedover på sakene. Men samtidig så må vi ta det sak for sak.